Halla, hei. Da skal vi prøve en gang til. Så har Simpel nå. Så blir det kanskje oss ferdig til Mr. Simpel, Simpel. Så jævlig bra på den siste her da, synes jeg. Ja, det var bedre ikke langt, ja. Ja, du mister Simpel, Simpel, Stian. Hva betyr det? Jeg gjør den i sangen. Nei, det sånn det kommer hånda. Ja! K-pop-song. Ha! Jeg var ikke borte en gang. Åh, oh, Stian. Ja, du. Jeg tror ikke spillet jeg var laget for Super Nintendo controller. Det var litt sånn, det ble litt sånn langt unna hverandre. Ja. Ja, men det går greit her, så. Ja! Ikke noe problem. Sikker på det? Nå er den. Ta den først! Nei, da! Nei, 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 nei. Nei, hvorfor trenger du det der, da? Ja, for at du tar ikke damage, da. Fett, da! Nei, Jørn, du må lette med våre, vet du. Ja, men Stian. Ja, men hvordan skal jeg klare det her uten deg? Nei, du er noe flink, da. Ah! Prøv å dukke når han er stor og gjør sånn. Åh, så klart. Og så okay. Kom nærmere inn i stad da. Ja, ok. Kanskje for at vi står på enklere. Da skal det gå bra. Vi har det nå, se. Jeg føler på meg. I got a feeling, som sier. Got a feeling. Kuss på! Ja. Ta dem så... Bang! Bang! God peace, kom igjen. Øya bønna. Et erter pis da. Erter er det. Ja, men du sa noe som kun... Jo, det var det jeg sa. Nei, du sa det. Det, der kan du tåke bort, synes jeg. Jeg sa ikke. Jo, som de sier det. Ja, nei, du må sensurere alle dem. Åh. Ja, nå kan du ikke faen meg på gjett hva jeg sa. Åh, Perry, Perry! Kamehameha! Jeven. Bedre! Skudok, det funket, Jørn! Det funket, dok. Ok, ok. Da blir du mindre. Merskelig nok. Åh, oh, faen så jævlig digg musikk. Ser du? Faen, også er god. Nei! Også er ikke så god del. Kom med ham i ha! Nei, du hadde et kort for lite, du må ha fem kort. Ja. Faen, det er artig. Nei! Ikke oh. Noe problem! Jeg vet noe ikke. Åh, hæsten! Åh, se! Åh. Jæven, bedre! Ja. Betre, betre! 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 Åh. Hadde ikke akkurat så mye HP-bonus da, ventelig, men... Neida. Ja, vi tar det inn. Ja, også... men det er artig da. Middelmådig. Ja. Ja, det var det. Så lenge vi tar det. Åh! Også fikk tropp. Nei. Ja. Ja, så vi skal samle inn sjæler, så... Ja, og skal gi dem til Satan. Ja. Ja, ja, ja. Aeroplane. Skal vi kjøre fly? Nei, det ser ikke vær ut. Ok. Oi. Skyt. Og der er Perry, ja. Og så har vi oss. Ja, nå, ja. Ja, det blir litt din. Ja, jeg har den der, ja. Men, Ja, kult. Exit. Jeg fant ikke det special attacken min, ja, men. Men altså. Oi. Ja, da skal vi... Simpel. Kretten din Zeppelin. Ja, og så tar enkelt noe, Jørn. Ja, ja. Og så er det så dårlig heller. Ja. Wow. Halla, baby. Tar jeg en... Jeg gjør sikkert mindre damage, så jeg... Oi. Faen, nå flirer på meg. Nei! Flirer på meg, og... Ja. Du kan parry den der. Å, der er Perry, Perry, ja. Nå er det special attacken, den som stor kul. Ok. Pass det! Wow, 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 pass! Så kommer hun tilbake, da. Hæ?
Du klarer det her, du sier. Hva faen? Nei! Faen, jeg er dum, jeg er dum. Ok, ok, ja, men vi har det her, så ikke noe problem. Perry! Gjorde jeg det der? Du mestet av liv. Men, hæ? Og jeg må sikkert treffe den med det. Ja, der, ja. Okay, okay, da okay. Får du sånn ekstra y-angrep, kaller jeg det. Pass deg, hun kommer. Den, når du skyter den der. Du må treffe da. Ja, boken er bruset. Nei, su, det su. Faen, for noe boss. Jeg er sug. Ok. Nå bytte han tilbake. Du må bruke special attacken, Jørn! Let's go. Ok. Ja, du traff tornadoen. Det var sikkert ikke så lurt. Hehehe. Faen, jeg er dårlig. Ja, men du klarer det, du sånn. Du tar heksa, eller hva? Nei, du, jeg vet ikke hva det er. Hva faen? Så, så kult! Bruk special, ja. Det er going. Faen, det er en klekke musken, da. Du har et liv, sted. Ja! Nei! Og så kom langt da. Ja, vi har det nå, så ikke noe problem. You're right. Pass det for ha. Så var du treffet allerede, sa jeg da. Hvorfor er det så dårlig sted å si han? Ja, ja, ro ned fettet av det. Har full kontroll, dere. Ja, det er bra. Nei, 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 nei. Nei, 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 nei. Nei, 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 nei. Au, nå falt ikke jeg meg, unnskyld. Jørn! Takk. Nice, nice. Nice, nice. Desu, desu. Ja da. Snurr på deg. Hei, opp! Sjøsj, sjøsj, sjøsj! Sjøsjamalalalalalaleira! Opp, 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 opp! Oi! Ok, og så er det greia her. Ja, nå kjenner det sånn. Ha, ha! Nå må snupp, sjøsj, sjøsj! Spåna på meg igjen! Åh! Det var litt hardt, ja. En gang til, ok, en gang til. Og hva heter sånne spill som det her? Du har sånn... Det er sånn arkadaktig, ja. Ja, men det har et navn, ikke? Boss fight. Nei, det er noe sånn... Åh! Det har... Sånn... hva heter det da? Jeg skal si for noe kjempe. Åh, åh. Du er god på det inn. Ja, det her... Og din level her, det var... Den klarte ikke du med de andre, da. Ja. Åh, tja. Åh, tja! Det er det pleit. Snurr du. Og sitte og få sånn akkurat hver gang. Lenger. Det er hele playthroughen her kommer til å bli, og at... Åh, jeg får faen ikke å snakke samtidig som jeg gjør det. Nei, den... Ja! Hvordan overlevde jeg det her, egentlig? Og du får fortere og jævna dum. Nei! Jeg! Takk. Vær så god. Du bruker aldri det missilene igjen, du. De er jo oppe som fett høle! Unnskyld, den må jo kanskje... Nei. En til, da! En til. Nå har vi det. Nå har vi oss det. Ja. Jeg er 110% sikker. Ja, det er spent, ja. Ok, ok. Tja! Liting! Hei, Stian! Oi, jeg skjønner meg!
Han driver å finne opp nytt språk, du. Ja. Nesten! Nå må jeg runde. Hei, hei, hei. Pass deg for virvelvind. Virvelvind, jo. Nå har vi oss ett liv, begge to. Nå, Ok. Fan, hvor kontrollen min reste. Du må passe for den. Instadett, det. Det ser noe sånn ut. Ja, men jeg klarer ikke å kære det her. Jo, du klarer det her, Stian. Jeg tror på det. Nei, det må du ha! Det der går bra! Nei! Ok, neste gang da skal vi ta batterikjæringen av det. Ja, blir det noe tart map per episode her da, men ja, ja. Ok, farvel. Ha det.